repent, for the kingdom of God is here. Og i Matteus 17 så sier Jesus 4:17, omvend dere, for Guds rike her. What do they mean? Hva mener han? What is that word repent in the first place? Hva betyr dette ordet omvend dere? Repent generally has to do with to turn. Det har med å snu seg. To turn. Å snu seg rundt. To turn direction. Å snu retning. It says, from that time, Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Der står det, fra den tid begynte Jesus å forkynne, vend om, for himmelriket nær. What did Jesus bring for us? Hva det Jesus hadde med til oss? What was his intention for bringing the kingdom back to us? Hva var hans mål med å ta himmelriket tilbake til oss? If we continue the journey with Jesus in this Matthew, into Matthew chapter 5. Hvis vi går nå videre fra Johannes til Matteus kapittel 4. In the whole of this Matthew, you know what we're reading for now, if you go into chapter 5 and read 5 and 6 and 7. Hvis du leser kapittel 5, 6 og 7 i Matteus, you will see what Jesus brought. Så vil du se hva Jesus kom med. Friends, Jesus did not bring religion. Jesus kom ikke med religion. What is religion? Hva religion? Religion is our attempt to try to look for God. Religion, det at vi ser etter Gud. Our attempt, our activities, things we do to try to reach God. Det aktiviteter, forskjellige ting vi gjør for å nå opp til Gud. Or Jesus said, I don't expect you to do anything to reach me. I did everything so I can reach you. Jesus sier at jeg forventer ikke at dere skal gjøre noen ting for å nå meg. Jeg har kommet til dere. Salvation is free. Frelsen gratis. Somebody paid for it. Noen har betalt for det. But it's free for you. Men den gratis for deg. What we were supposed to do is accept what he brought. Det som vår gjerning, det å akseptere det han har gitt. And live the life he brought back. Og gi det livet vi har fått av han tilbake. Å leve, and live, og leve denne livet som han, to live the life that he brought back to us. Og leve det livet som han i utgangspunktet ga oss. Jesus is life. Jesus er liv. He is everything you can think of about living. Good life. Han står for alt det som handler om å leve et godt liv. He had no sin. Han hadde ingen synd. He was pure. Han var ren. Everything. Alt. And here you are. Og her vi. Oh, here I am. Her jeg. Dumb. Guilty. Skyldig. Dumb. Crazy things I shouldn't be doing. Gjør ting jeg ikke burde gjøre. All kinds of... And I sin, I broke all the commandments of God. Jeg synder, og jeg har brukt alle budene som Gud har gitt. And before God's judgment, I deserve to be sentenced to hell. Og i Guds dom, så fortjener jeg å bli sendt til helvete. My life that I have was over. Mitt liv var over. Your life that you have was over. Det livet du har hatt var over. I'm not talking to the people here. Everybody here is pure and clean. Jeg snakker ikke til dere som her, egentlig. Dere rene. Yeah, it's just me. Before I met Jesus, all of you are good. Yeah. And then I met Jesus. Og så møtte jeg Jesus. And then he said, Joseph. Joseph. Your life is nothing to write home about. Livet ditt ikke noe å skrive hjem om. I'm not proud of your activities. Jeg ikke glad for og stolt av aktiviteten dine. You didn't trust in me. Du stolte ikke på meg. You've not acted like anything close to heaven. Du oppførte deg ikke noe som ligner på himmelen. You lie, you steal, you cheat, you commit adultery by the things you see. You do all kinds of things that God said no to. Du har stjelt og brutt ekteskapet med hva du har sett. Og you have other gods, you covet, you've broken the Ten Commandments. Ja, du har brutt alle de ti. You don't love your neighbor, you say you love your neighbor, but you really don't. Du har ikke elsket det neste, selv om du sier det. If you stand before my judgment, if you stand before my father now, you are condemned to hell.
hvis du nå står foran min himmelske far, så du dømt til helvete. But there's a good news. Men det gode nyheter. I'm going to take your place. Jeg vil ta din plass. I came to the world to reach everyone, to speak to people, to help them. Jeg kom til verden for å snakke med mennesker og hjelpe dem. While I was on earth, everywhere I go, I was doing good. I was praying for people. I was opening the eyes of the mind. I was showing people that there is hope. Ja, overalt der jeg gikk, så ba jeg for folk, åpne blindes øyne og hjelpe mennesker. I brought answers to people's solutions. Jeg ga svar til folks spørsmål. But Joseph, I love you so much. Men Josef, jeg elsker deg så mye. And so many of the people in the world like you. Alle de andre menneskene likte deg. Some people in the Sondre church today. Vi som i Søndreslaget i dag. But what I'm gonna do? Hva jeg skal gjøre? I'm gonna take your place. Jeg skal ta din plass. Instead of you dying, I will die for you. Istedet for at du dør, vil jeg dø for deg. Don't you like that? Liker du ikke det? Yes, thank you. Oh, thank you for dying for me. Ja, takk Jesus at du døde for meg. Jesus said, but there's one thing you're gonna do. Det en ting du må gjøre, sier Jesus. You will have to leave my life. Du må forlate ditt liv. And leave. Leve ditt liv, ja. Everything I'm supposed to do, now you will have to do it. Alt jeg skulle gjort, det nå skal du gjøre. I'm supposed to go and die. But you are supposed to go and die. But I will go and die your death. Ja, du skulle dø, men jeg vil gå og lide din død. Then you leave my life. Og så skal du leve mitt liv. What do you think? Is it a good deal? Det en god avtale? Yes, yes, Jesus. Oh, thank you. Hallelujah. Takk, Jesus. Ja, ja. We receive God. Thank you for the new life. Hallelujah. Takk, jeg har mottatt Jesus. Takk for det nye livet. And after 40 years. Etter 40 years. 40. The Holy Spirit come and knock on your heart. Så kommer den hellige ånd og banker på hjertet ditt. Joseph. Josef. You received Jesus in your heart 40 years ago. Josef, du mottok meg for 40 år siden. You were supposed to live the life of Jesus. Du skulle leve Jesu liv. Between when you received Jesus and now, show me how many of the years look like the life of Jesus. På den tiden du nå har, etter du har mottatt Jesus, hvor mange år har du levd et liv som ligner på hans? And I'm speaking to you in this room this morning. Nå snakker jeg til dere her. Jesus died your death. Jesus døde din død. So you can live his life. Så du kan leve hans liv. If something happened to you now. Hvis noe hender deg nå. And your heart stops to beat. Og hjertet ditt slutter å slå. Can you be confident before the throne of God and say, I have done everything, I have lived the life of Christ? Kan du da være trygg foran Guds trone og si, jeg har gjort alt som jeg skulle gjøre, og ja. I leave that question for you to answer. Jeg stiller dette spørsmålet. But that was the good news. Dette var de gode nyheterne. The good news is not healing. De gode nyheterne ikke helbredelse. Tell you, good news is not prosperity. It's not to have things. The good news is not to have a great life, a great house. No. The good news is that instead of us dying and ending up in hell, we have life to live the life of Christ. The good news is that we will not die and end up in hell. We will not receive what we deserve. Nei, vi mottar ikke det gode livet og slippe å motta det vi fortjente. But we receive the life of Jesus, the life of Christ. Men vi mottar Jesu liv. The Bible says, greater is he that's in you than he that's in the world. Bibelen sier det at det større han som i dere enn han som i verden. The Bible says, in him we live and move and have our being. Ja, i han beveger vi oss og til, sier Bibelen. If we do anything apart from the life of Christ, we are not living his life. If we live any life apart from the life of Christ, it's a question of what kind of life are we living. Hvis vi lever et liv borte fra Kristus, så det spørsmål hvordan livet. And so it will be right if somebody comes today and say, friends, you need to repent. Så da blir det riktig at noen kommer og sier,
omvend. Du trenger omvend. Do you know you can say to yourself, what's your name, man? What's your name? Annemor. Annemor. Rigmor, Annemor. You can look yourself in the mirror and say, Annemor, du må omvende. Du kan se deg selv i speilet og høre Annemor, du må omvende. Friends, you must learn to speak to yourself. Venner, dere må lære å snakke til dere. The greatest voice in your life is you. Den største og sterkeste stemmen i ditt liv, det no, din egen. No matter what a preacher preaches in church, if you don't take it home and speak to yourself, it's a waste of time. Ja, uansett hva predikantene sier, hvis du ikke tar den hjem og snakker det, sier det til deg selv. Scientifically proven today, 90% of everything you hear, you forget. Cirka 90% av det du hører her i dag, vil du glemme. If you don't write it down, hvis du ikke skriver det ned, don't record, hvis du ikke tar det opp, if you don't speak about it again, hvis du ikke gjentar det. We need to repent as a church. Vi trenger å omvende oss som we need to repent as individuals. Vi trenger å omvende oss som individer. We need to repent as a nation. Vi trenger å omvende oss som en nasjon. We are called to be Christians. Vi er kalt til å være kristne. To be Christ-like. Til å ligne Kristus. To be like Christ. Så være som Jesus. Friends, brothers, venner og brødre og søstre. If non-Christians cannot say you are a Christian, you should doubt your Christianity. Det hvis de ikke troende ikke kan se din kristendom, så bør du tvile på om du har den. The people who called the first people Christians were non-saved. De første som kalte de kristne kristne var ikke troende mennesker. They saw the way they were acting. De så på den måten de levde. They saw the way they were speaking. De så måten de snakket sammen på. They saw. If people outside today look at us, can they see Jesus? Menneskene utenfor i dag, kan de se Jesus gjennom oss? It has nothing to do with carrying the Bible on the street. Det har ingenting å bære Bibelen på gaten. It has nothing to go on the street and shouting, Jesus is coming, save! Og det har ingenting å springe på gaten heller og rope at Jesus frelser. It's about getting into the bus and sitting down and the atmosphere changed because you enter the bus. Det handler om å gå inn til sjefen. Into a bus, bus. Bus, ja. Ok. Og på grunn av at du går inn, så endrer atmosfæren seg. And you are correct. It's about going into your boss's office and he doesn't know why he doesn't want you to leave because it's peaceful. Ja, og hvis du går inn i din sjefs kontor, så vil ikke han at du skal gå, for det er at du bringer fred med deg. This light is of no effect except there is darkness. Dette lyset virker ikke. It's not important, it has no use, except there is darkness. Den har ingen funksjon annet når det mørkt. There is some darkness here, then there is need for light. Det noe mørke her. So we put on the light. Oh. Og der har vi brukt for lys, og der kom lys. Matthew 5, 13 and 14 says, you are the light of the world. Matthäus 5, 13 and 14. Ja, sier at du er verdens lys. Why? Because the world is dark. And God says, I made you for the dark world. The world is dark, that's why I sent you there. We need to go out into the midst of situations that people are giving up on. We shouldn't be afraid of the darkness out there. God, help me to explain something to you. Jeg sa, Gud, la meg forklare deg noe. God's heart desire is not that you come to a place where you have arrived. Guds hensikt ikke at du skal komme til et sted der du liksom fremme. You know, now, oh my soul, rest. You have enough money, you have a good house, but okay, now rest. Ja, nå har jeg kommet et godt sted, nå har jeg nok med penger og fint hus, så nå kan jeg slappe av. In fact, there's an example of that in the Bible. Det faktisk et eksempel på det i Bibelen. One man said that, and the Lord came to him and said, you foolish man, today your soul is required, you're going to die today. Det lignes som det, og hans Gud sa til mannen, den rike,
you are foolish. Ja, dumme står ikke det. Men i dag vil jeg kreve en sjel tilbake. And he died. Og han død. Why? Because he felt. Ja. Nå kan jeg vil. Ja, nå kan jeg vil. When Jesus is saying, go into the world, go into the world, go into the world. Ja, når Jesus sier, gå inn i verden, gå inn i verden. It doesn't matter if you are 80 or you are 18. Da spiller ikke noen rolle om du er 18 eller 80. God has still use for you. Gud har fremdeles bruk for deg. There is still so much to be done. Det så mye som trenger å bli gjort. Tønsberg has how many people? Hvor mange mennesker bor i Tønsberg? 30, 35, 40,000. 40. Can we say that Christianity has impact on the city in Tønsberg? Kan vi si at kristendommen har påvirkning på Tønsberg? Can we say that the kingdom of God is ruling in Tønsberg? Kan vi si at Guds rike det som regjerer i Tønsberg? But God's intention is that his kingdom shall rule everywhere we go. It doesn't mean that you will be the good father. Det betyr ikke at du skal bli ordfører. Do you know you can be the janitor in the office, but because you are spiritually matured, you will be the head in that place? Ja, du trenger ikke være sjefen på kontoret, men fordi du har ånden innen deg, så du allikevel. If you are the only one in that office that is spiritually matured, you are the first in that place, not your chef. Hvis du åndelig moden, så du den første. And so God is asking us to live like Christians. Når Gud ber oss å leve som kristne. He wants us to be witnesses for the kingdom. Guds himmelrikes vitner. When you touch people, when you shake people. Når du hilser på mennesker. Let the grace of God be transferred from you into them. La Guds nåde bli overført. Great people. Consciously, greet them with intention. Store mennesker hilser på folk med hensyn. You see, many of us don't even believe in what we carry inside. Mange av oss, vi tror ikke på det vi bærer med oss. We have commonized, we have made little, we have made small the grace of God on your life. Vi har gjort Guds nåde over vårt liv lite. That we need to repent for. Det trenger vi omvende oss for. For what you do not respect, you cannot attract. Det du ikke selv respekterer, det er ikke tiltrekkende. If you have someone who has no respect for you, hvis det er ingen som har respekt for meg, you will have no respect for them. Så vil du ikke ha noen respekt for dem. I don't care if it is money or a dog. Det spiller ikke noen rolle om det penger eller en hund. Or anointing of God. Om det salvelse eller Gud. Imagine you have a dog that's coming to greet you today. Get the dog, get out. Tenk deg at du har en hund, og så når han kommer for å hilse på deg, så sparker du han ut. When you're going out and drinking water, you pull the dog. Så når du drikker vann, så hiver du litt på hunden. You shout at the dog. Og så roper du til bikkja. After some time, the dog will begin to go away from you. På et eller annet tidspunkt begynner hunden å gå vekk fra deg. That's just an animal. Det bare et dyr. How about God? Hvordan med Gud? How have we treated his anointing? Hvordan har vi behandlet hans salvelse? How have we treated his work? Hvordan har vi behandlet med hans arbeid? Why should God answer us when we do not answer him? Hvordan skal Gud svare oss når vi ikke har svart ham? These are things we need to repent from as a church. Dette trenger vi som kirke å omvende oss fra. And I'm praying that the Lord will give you the word that is yours in here tonight. Ja, og jeg ber om at Gud vil gi dere det ordet som til deg. It's not everything I say that maybe concerns you. Det sikkert ikke alt jeg sier som angår deg. But only Holy Spirit knows what is yours. Men den hellige ånd vet hva du trenger. And so as I'm speaking, mens jeg snakker, the one that is yours will drop into your heart. Ja, så det det som til deg, det vil du. And you will know, okay, this I have to work with. Okay, dette må jeg gjøre. Please walk with it. Jeg går med det. Whenever you feel that the Lord is hitting, talking to you, please use it. Ja, det som du føler Gud sier til deg, ta det med og gjør det med det. The reason, one of the reasons the Lord stopped speaking to some people is because
when God spoke to them, they don't use it. Ja, grunnen til at Gud slutter å snakke til folk, det fordi at de ikke hører på det han sier. Look great, have fantastic smiles in church. Ja, mange ser flott ut I kirken og har et fint smil. Smell good. Og lukter godt. Halleluja. Ja. And they wake up every morning with tears on their pillows. Men så våkner de hver morgen med tårer på puten. Don't let if you are a priest or a pastor, you know that already. Because people look nice in church doesn't mean their life is good. Det når du prest eller pastor, så vet du dette, at de ikke alt nødvendigvis bra hjemme, selv om en ser pen ut I kirken. Do you know the church is a hospital? Vet du at kirken egentlig en syk? Many people enter your church just to see if they like it. De kommer bare I kirken for å se om de syns om det. They're just looking for a place to come home. De kommer for å se om et sted for å komme hjem. Do you know how many people visit our churches? Vet du hvor mange som besøker kirkene våre? Looking for a home? Og ser etter et hjem. Do we know how many people come around you individually, hoping to hear some good news from you? Vet du hvor mange som kommer I din vei som ønsker å høre gode nyheter fra Gud? Instead, we speak like they speak. Og så øyeblikkelig snakker vi akkurat som de snakker. If they talk about bad times in the world and bad economy, we join them and say, oh, it's terrible economy. Ja, så snakker vi om dårlig økonomi og dårlige tider, og vi slår lag med dem og snakker om det. When they speak about the, there was flu some weeks ago and it's still around somewhere, you also say the same thing, oh, it's terrible, oh, I need to have flu. Ja, og så snakker de om influensa, så begynner vi å snakke om influensa, det fælt. Og... So what makes you different from them? Så hva gjør deg annerledes I forhold til det? Where is the answer that you have? Hvor svaret som du egentlig har? My question is this. Mitt spørsmål why should people be like you? Hvorfor skal mennesker være som deg? What do you have that they don't have? Hva du har som de ikke har? What can they see in your life that they cannot see in their life? Hva de kan se I ditt liv som de ikke ser I sitt eget? What can we, what do we have to offer the world? Hva vi har å gi til verden? This is the question for us tonight. Dette kveldens spørsmål til oss. I want us to take this with us home. Jeg vil at vi skal ta med oss dette hjem. I want to encourage you here tonight. Jeg vil oppmuntre dere. Every single one seated here this evening. Alle som sitter her I kveld. God uniquely designed you. Gud har skapt deg spesielt. Do you know there are people you will speak to that will not listen to me? Vet du de menneskene du møter, de vil ikke lytte til meg? Do you? Why do we invite preachers to come to our churches? Hvorfor inviterer vi forkynnere til å komme til kirkene våre? The same thing the pastor or the priest has been preaching all his life. Somebody else will come and preach it, and the people will. Oh, I understand. Og det som presten eller pastoren har forkynt hele tiden, og så kommer det noen andre og sier det, og da forstår de. He will send the Rahan Boki to Africa and send a Sunday Adelaja to Ukraine. That's why you need to go out of your zone. Det derfor du trenger å gå ut av din comfort zone. Comfort zone. You need to move out of where you are known for some time. Du trenger å dra vekk fra der du kjent for en tid. That's why mission is important. Det derfor misjonen viktig. When you go out somewhere, suddenly your anointing will be activated. Du går ut, så din salvelse blir aktivert. You think you are not anointed. Du tenker kanskje at du ikke salvet. You think you have nothing in you. Du tenker kanskje at du ikke noe I deg. Go into that place. Go into the world. Gå ut I verden, gå ut I mørket. Go in, yes. And you'll be amazed at how much anointing is in you. Og så, da vil du bli overrasket over hvor mye salvelse det I deg. So this also we need to repent from. Vi trenger å omvende oss fra dette. It's not only the priest or the preacher that God has anointed to preach the gospel. Det ikke bare prekeren eller presten som har fått den hellige ånd. In Ephesians, if you read Ephesians 4 from the beginning, the Bible says, Jesus gave gift to everybody. Hvis du leser Efeserbrevet fra begynnelsen, så ser du det at Gud gir gaver til alle. Everybody in the body of Christ has been given some sort of gift. Alle I Jesu legeme har fått en eller annen
eller flere ganger. But then he gave the fivefold ministry to those people to build them up. Og så ga han den femfoldige tjeneste for å bygge opp de andre. God has put Norway, Scandinavia and Europe on our heart. Men det som Gud har lagt på våre hjerter er Norge og Skandinavia. And if God will take us away from 5,000 people church and put us with 15-20 people, if that is His will, hallelujah. Og hvis det er Gud vil ta oss vekk fra en kirke med 5,000 mennesker til 15-20 mennesker, og hvis det er Hans vilje, hallelujah. Wherever He sends us, we will go. Hvor Han sender oss, dit vil vi gå. Many of us say the same thing. Mange av oss har sagt det samme. Until God calls you to go. Helt til Gud har kalt oss til å gå. And then you think of, ah, I have to pay my mortgage. Oh, da tenker jeg, oh, jeg må betale mine regninger. Ah, I have barnebarn, I cannot just hear, I will miss their birthdays. Ja, jeg har barnebarn, og jeg går glipp av bursdagen deres. Ah, I am still young, I'm going to get married. Ja, jeg er veldig ung ennå, og jeg trenger å bli gift. Oh, I am sick, I have sickness. I ja, jeg er syk og har sykdom. What are those called? Hva deres kall? Excuses. Hva dette unnskyldninger? Do you know healing? Jesus, God gave healing to the body of Christ, to his people, so you can live long on earth. Har du tenkt på det, at Gud har gitt oss helbredelse, så du kan leve lenge i verden? To do what? For å gjøre hva? To do his will. For å gjøre hans vilje. You are praying for a healing in your body. Why should God heal you? Du ber om helbredelse kanskje, hvorfor skulle Gud helbrede deg? What are you going to do with the healing when he gives you? Hva vil du gjøre når du får helbredelsen? If we pray with understanding, some things you are praying for will come quickly. Hvis du ber med innsikt, så vil noen ting komme fast. Sometimes the reason why some prayers looks like God is not answering is because what you are praying for will not glorify God. Det at du ikke får bønnesvar og du ber lenge, det kan være fordi at du ikke, det vil ikke herliggjøre Gud å få dette svaret. God's way is give and you will be given. Guds måte er gi først og så vil du bli gitt. Go and I will show you where you will go to. Og så er det å gå, så vil jeg vise deg hvor du skal. God says jump and I will catch you. Gud sier hopp, så vil jeg ta deg. And we want to look down first to see if there's a trampoline or something. Ja, så vi vil sikre oss og kikke ned og se om det er en trampoline der nede. Need to repent. Vi trenger å omvende oss. Take God's word as it is. Ta Guds ord som det. Don't be afraid to make a mistake. Vær rett på å falle, ikke vær redd for å gjøre en feil. When my son was one, maybe 8 months, 9 months old, who I live in Germany. Ja, når min sønn var 8-9 måneder gamle, og vi bodde i Tyskland. He was coming, well, you know, then, very fat boy, was coming like this. Han var fyldig, og han kom og sånn. And I was saying, yeah, come to me, come. Ja, kom. And then he fell down. Og så falt han. Oh, and then, what I should do, I should go, why did you fall down? And kick him, get up, how can you fall down? What's wrong with him? Ja, og jeg kunne gått ned og sparket til ham og sa, hva det feil med deg? Hvorfor datt du gå? What did I do? What would you have done? Hva ville du ha gjort? You rushed to him and said, oh, that's so nice. He walked. Anybody see my son walked? Ja, hva ville du ha gjort? Jeg sponet ned og sa, oh, min sønn gikk, så da han gikk. If we think that way about our children, how about God and you? Hvis vi tenker sånn om våre barn, hvordan tenker Gud om deg? Why do we think God is going to kick us and throw us away because you failed? Hvorfor tenker vi da at Gud ville sparke oss av gårde og når vi gjør en feil? Failure is part of growing. Ja, å gjøre en feil er en del av det å vokse. If you pray for people and they don't get healed, so what? Ja, hvis du ber for folk og de ikke blir helbredet, ja, hva så? Tell the person I prayed, I'll be God. Next. Ja, jeg ba og jeg adlød Gud. Vær så god neste. Keep doing it until it works. Fortsett med det inntil det virker. Do you know praying for people is a sign of obedience from God? Obedience to God? Har du tenkt på det å be for folk? Det er en del av det å være lydig mot Gud. It's also a sign of humility. Det har også noe med ydmykhet å gjøre. We don't pray for people because we're afraid when we pray nothing will happen, so we don't lose our faith.
Vi trenger ikke be å være redde for at vi skal miste ansiktet. God said, pray, lay hands on the sick, they will recover. Gud sier be og legg hendene på de syke, så skal de bli friske. So do it. Så gjør det. Do it on Monday. Gjør det på mandag. Nothing happens, do it on Tuesday. Hvis det ikke noe hender, gjør det på tirsdag. Do it on Wednesday. Hvis det hender, ikke hender noe, keep onsdag. Doing it. Fortsett å gjøre og be. In whose name are you praying? In your name? Hvilket navn ber du i? We're praying in his name. Ber i hans navn. God is more interested to heal the people than you. Gud mer interessert i å helbrede mennesker enn du. He is more interested to reach the people than we do. Han mye mer interessert i å nå mennesker enn det vi gjør. All he is looking for is our obedience to take the step. Han ser etter vår lydighet til å ta det første skritt. I'm gonna stop. Jeg skal slutte. Because it's Norway. For det er Norge. In Africa, we go 4-5 hours stretch. Ja, i Afrika kjører vi 4-5 timer. Yeah. And no coffee break. Og ingen kaffepause. Oh, Jesus. I'm not saying it's bad. This is the culture here. Jeg sier ikke at det dårlig, men dette kulturen her. We have been robbed. Vi har blitt røvet noe fra oss. The devil has robbed the church of power. Gud har tatt, nei, djevelen har tatt kraften ut av kirken. We have been deceived. Vi har blitt lurt. People's eyes are blinded to the power they carry. Folk har greier ikke å se den kraften de bærer med seg. Has Jesus lost his power? Har Jesus mistet kraften sin? Is the Holy Spirit weak? Den hellige ånd slapp? What are we talking about? Hva snakker vi om? Why do we act like we act like the word of God has no power no more? Vi oppfører oss som om Guds ord ikke har kraft mer. We are ashamed. We must stand up and say, I am a Christian. Vi skammer oss til og med å reise oss og si at ja, jeg en kristen. We should be bold to call the state house or call the government and say, I have answer to the problem of drugs, for example. Vi skulle være modige og si til myndighetene, jeg har svar på dette problemet med stoff. Call stores and say we have answer to the problem with the prostitutes in Oslo, for example. Ja, vi har svaret på problemet med prostituerte i Oslo. Why not? Hvorfor ikke? Who has all the answers? Hvem det som har alle svarene? Den hellige ånd. Is the Holy Spirit in you? Er den hellige ånd i deg? Is God happy for the bad things happening in our societies? Gud glad for det onde, som dårlige som skjer i vårt samfunn? Why did he put us here? Hvorfor sendte han oss hit? Just to go to a job and make money and die? Bare for å gå på arbeid og skaffe penger og dø? Ikke det, nei. We have good plenty of examples in scriptures. Vi har mange gode eksempler i skriften. How about Joseph? Hva med Josef? Joseph was not a pastor. Han var ingen pastor. Joseph was not a priest. Han var ingen prest. He was not a bishop or anything. Ikke biskop eller noe. Bishop Joseph was a normal person like you and me. Han var en vanlig mann som du og jeg. He had an anointing for what? Han hadde en salvelse for hva da? Administration. For administration. That was his gift. Det var hans gave. And then God anointed him with interpretation of dreams. Og så ga han Gud han gaven med å kunne tyde drømmer. God can use you wherever you are. Gud kan bruke deg hvor du med. He will anoint your common gift. Han vil salve dine vanlige gaver. I just trust God for another opportunity sometime. I have to stop. Jeg får tillit til at Gud kan gi meg en annen mulighet til å dele. Senere jeg må stoppe. God bless you. Gud vil signe dere. You took a step that the Lord will honor. Gud, dere har tatt et skritt som Gud vil ære. Let us pray. La oss be.